Hei og velkommen. For de av dere som ikke deltar på gruppe, har vi laget et eget opplegg. Filmen du nå skal få se, de tar opp de temaene som gjennomgås i gruppe. Vi oppfordrer dere til at dere setter av litt tid til å se gjennom hele filmen, gjerne sammen med partner om det er mulig. Dersom det dukker opp spørsmål eller tanker du ønsker å drøfte i etterkant av å ha sett filmen, ønsker vi at dere tar kontakt med den helsestasjonen dere tilhører. Hei og velkommen til denne presentasjonen som er beregnet for deg som har et barn i 4 ukers alder. Vi som skal formidle det her for deg, det er meg, jeg heter Hanne og er helsesykepleier. Og jeg heter Gøril og er fysioterapeut. I dag så vil vi komme inn på følgende tema: vaksinasjon, amming, ernæring og vitaminer. Og skal se filmen i trygge hender, snakke om barns bevegelsesutvikling og mors helse. Gratulerer med nye verdensborgere. Det vi er opptatt av nå, er hvordan dere har det. Hvordan er det å bli foreldre? Hvordan er det å få en liten baby i hus? Barnet er bare 4 uker og er fullstendig avhengig av dere. Barnet sitt språk i denne alderen er gråt og kroppsbevegelser, samt at man kan se andre små tegn på det barnet kjenner på. Signalene barnet gir kan være kortvarig og vanskelig å få øye på. Det er naturlig at det tar tid for barn og foreldre å bli kjent, og man skal gi seg selv den tida, og ikke stille for store krav til seg selv. Et barn som har foreldre som prøver å forstå, se barnet og hjelpe barnet, det barnet får omsorg. Barnet vil kjenne på den støtten. Dette er en tid som kan være fylt med mange følelser. Man kan kjenne på glede, noen kjenner på sorg, man kan kjenne på ro eller uro og engstelse. Barnet trenger støtte til alt. Vi vet at også dere som foreldre trenger det. Hvem kan være din støtte i denne tida? Vaksiner tilbys gratis til alle barn i Norge gjennom barnevaksinasjonsprogrammet. Den første vaksinen barnet får er en drikkevaksine, og den tilbys når barnet er 6 uker. Helsesykepleier gir barnet vaksinen i munnen med en liten sprøyte, samtidig som barnet sitter i fanget til en forelder. For alle barn som får vaksine, vil det være nødvendig at de venter på helsestasjonen 20 minutter etter at de har fått vaksinen. Alle vaksiner barnet får, registreres i SYSVAK, det nasjonale vaksinasjonsregisteret. Dette gjør at helsemyndighetene får oversikt over vaksinasjonsdekningen i Norge. Samtidig får man som privatperson oversikt over egen vaksinasjonsstatus, og dette kan man søke opp for seg selv eller sine barn på helsenorge.no. Jeg oppfordrer dere til å gå inn på nettsida til helsestasjonen og se på oversikt over barnevaksinasjonsprogrammet. Der finner du informasjon omkring vaksinering og om hver enkelt vaksine og tidspunkt for vaksinering. Har du spørsmål omkring dette, kan du ta kontakt med helsestasjonen. Det med måltid og måltidssituasjon er en stor del av barnets liv denne første tida. Barnet går fra å få næring kontinuerlig gjennom navlestrengen til måltider med intervaller imellom. Det er anbefalt at barnet skal være selvregulert i når det skal spise. Det betyr at barnet skal få spise når det har behov og vise tegn til sult. Både hvor ofte og mengden barnet spiser kan variere gjennom døgnet og fra dag til dag. Barn er også forskjellige når det kommer til dette. Så dette krever at en følger med på signalene som barnet gir. Det er naturlig å forbinde måltid med at barnet skal ha næring. Samtidig er måltidet en god anledning til å tilby kos og støtte gjennom samspill med barnet. I starten kan en kjenne at en har mer enn nok med å forberede seg til måltid, og det å gjennomføre det. Og det er naturlig og greit. Etter hvert som en føler en får mer ro med måltidssituasjonen, kan en gjerne tenke på at en skal gi barnet nærhet, ro og øyekontakt. Det gjør det også lettere å lese signalene til barnet gjennom måltidet. Melk er den eneste næringen for barnet de 4 første månedene. Etter 4 måneder er det forskjellige anbefalinger om en fullamme, dellamme eller om barnet er fullernært på morsmelkerstatning. Dette vil dere få mer informasjon om ved 4 måneders alder. Barn som kun får morsmelk kan trygt fortsette med dette frem til 6 måneder, dersom mor og barn trives med det, barnet er friskt og ikke viser behov for mer mat. Rådene om D-vitamintilskudd til spedbarn er endret. Barn som får morsmelkerstatning behøver ikke tilskudd. Barn som ammes behøver D-vitamintilskudd. Barn som ammes bør få D-vitamindråper.
Gi 5 dråper per dag fra barnet er ca. 1 uke gammelt. Helsedirektoratet anbefaler ikke å gi tran i det første leveåret. Vi vet at måltidssituasjonen for noen kan være utfordrende. Helsesykepleiere kan veilede både på amming og flaskeernæring. Hvis du opplever utfordringer, ta kontakt med helsestasjonen, så får du hjelp. Nå skal vi vise en film som heter I trygge hender. Den varer ca. 7 minutter. Denne filmen gir et godt innblikk i barnets utvikling og hva barnet ditt har behov for. Den viser hvor viktig du som forelder er for barnet ditt. Den viser også hva som kan forstyrre barnets utvikling og samspill med andre. Den gir foreldre eksempel på hvordan du kan støtte deg selv hvis du opplever vanskelige situasjoner. Filmen kan gi ubehagelige følelser og kan være vanskelig å se på for noen. Vi anbefaler likevel alle foreldre å se denne filmen. Og du kan tenke over om du ønsker å se den selv, eller om du ønsker å se den sammen med noen. Our brain is spectacular and fabulously put together. When we are born, the brain is not yet fully developed, and during the first full year of life, the brain will grow almost twice as big. New connections are created in record time. We may say that it is the foundation of the brain which is now being built. More advanced brain development is to be built on this, so it is important that the foundation is solid. We can help the child with building the foundation because the construction is influenced by experience. Connections that are used often become stronger. Those that are used less become weaker. That is why we say that the brain is user-dependent. What the child experiences daily is what matters the most for the development of the brain. And to build a solid brain, it needs repetition, safety, and calm everyday experiences. Newborn children withstand much less stress than adults because they have an underdeveloped and, at the same time, a very sensitive alarm system. It helps to protect us from danger and can be triggered by intense stimuli. When the alarm goes off, the baby needs help turning it off. Here, the caregiver has an important role. By helping the baby regulate its alarm system, the baby will withstand more and more stress over time without triggering the alarm. Parents want the best for their children. Infancy is a phase where many parents are also more vulnerable than before, and negative emotions like frustration and despair can more easily emerge. This is quite normal because having children is a big change in life. Anger often comes when parents feel stuck or powerless in a situation. Anger is a normal feeling that we all have. The question is not whether we get angry, but rather what makes us angry and whether we have control over it. Parents may be surprised by the power and unpredictability of their own anger. It is therefore important to know that they can get help talking about and mastering their own anger. We know that violence can occur in all families, also against children, and that the youngest children are most at risk. There are different types of violence. Physical violence is to cause pain or bodily harm. For example, pinching, tugging, pushing, flicking, punching, kicking, and intense shaking. Intense shaking is very dangerous for the baby. When you quickly pull on the child's upper body, the head will lag behind and then get a strong pendulum-like movement. This can greatly damage the brain, and in a worst-case scenario, it can kill the child. If the child has been shaken for more than 1 second, it should be examined by a doctor. Psychological violence is to harm, scare, or offend the child without being physical. Examples include name-calling, ridicule, embarrassment, threats, and ignoring the child's needs and feelings. The alarm system will be activated in the same way by psychological violence as by physical violence. It is also harmful to live in a family where violence occurs between others, even if the child is not directly exposed to violence themselves. What happens to a baby experiencing violence at home?
When feeling unsafe, the brain goes into alarm mode and gets busy protecting itself from danger instead of exploring the world and learning new things. The baby will look to its caretakers for comfort, but what happens when it is actually the caretaker who is threatening? Where should the baby go then to find comfort? In such a situation, the baby will not get help reducing its fear and turn off the alarm. An alarm, which is activated again and again, can eventually have difficulties turning itself off completely. It can get stuck on repeat. A hypersensitive alert can make a child's development derail in different ways. An important development task in the first year of life is learning to trust others. This task may be disturbed if you feel unsafe at home. It can cause a hole in the foundation, making it difficult to create good relationships with others later in life. The development of emotions can be affected by a hypersensitivity alarm and a fragile foundation. It can also weaken the development of cognitive abilities. Crying is normal and means that your baby is trying to tell you something. The way crying is met forms the foundation for the child's self-esteem. Am I important enough to have my needs met? Does what I am trying to signal make sense? Do I usually get pleasure or annoyance from those around me? It can be difficult to keep calm when nothing seems to help. Keep in mind that it is the understanding you show for your child's emotions and your loving attempts to comfort them that are the most important for the child's development, not to stop the crying in itself. If you feel that the frustration or the anger is about to take over, it is important to have a plan for how to deal with the baby in the safest way possible. Put the child down safely and take a break to calm yourself down. Go out and inhale some fresh air while counting down from 10. The break must not be too long. Notice your thoughts and feelings. Negative feelings usually come from negative thoughts. This is not working. I'm a bad mother. I'm losing my mind. I have to sleep. I can't even calm down my own child. I'm useless. These thoughts show up automatically, and they are neither useful nor realistic. By being aware of your own mindset, you can instead give yourself positive, helpful thoughts. It can be soothing for both yourself and your child if you say these thoughts out loud. Your stomach hurts. You need me to be here for you. I'm stressed. It's natural. It will pass. You need my patience, so I'll keep calm. It's not just babies who need comfort and support, adults do as well. Don't hesitate to seek support if you feel that you need it. Dette er en viktig film som bevisstgjør foreldre i foreldrerollen og omkring barnets grunnleggende behov. Våre erfaringer med å vise filmen i gruppe har vært gode. Vi opplever ofte at foreldre blir berørt. Det er naturlig, og vi tenker også at det er bra. Et viktig budskap fra filmen er at når man forsøker å gjøre sitt beste for barnet, så er det bra. Hvis du skulle oppleve at du ikke klarer å roe barnet ditt, så er det bra å få snakket med en lege eller helsesykepleier omkring hva som kan være årsaker til det. Når det gjelder filleristing, har vi flere ganger fått spørsmål om hva dette innebærer. Noen er usikre på om det kan sidestilles med filleristing når barnet plutselig får hodet bakover i oppreist stilling, og man ikke rekker å støtte hodet. Andre har lurt på om det er skadelig at barnet ligger i vogn på en humpete vei. Vi forstår at disse tankene kan oppstå. Det som beskrives i filmen om filleristing, det er en situasjon der barnets hode blir utsatt for mye større krefter enn ved selv å miste hodekontrollen eller ved trilling med en vogn i ulendt terreng. Hvis du er urolig for barnet ditt, anbefaler vi deg å snakke med noen som kan støtte deg. Vi har valgt ut noen spørsmål til refleksjon som foreldre kan tenke på. Snakk med partneren din eller noen andre du stoler på. Kanskje kan det også være aktuelt å diskutere med andre foreldre. Hva skjer med det når ungen din skriker?
Hvilke erfaringer fra egen oppvekst ønsker du å gi videre til dine barn? Og hvilke vil du ikke gi videre? Hva kan være gode hjelpetanker for det? Du har kanskje hørt, du må ikke ta opp barnet med en gang han skriker. Da blir han bortskjemt. Hva tenker du om det? Hva er det som påvirker barns bevegelsesutvikling? Ungene utvikler seg gjennom bevegelse, og det er ulike faktorer som er med å påvirke den motoriske utviklingen. Blant annet personlighet og temperament, hvilke omgivelser de er til, og hvilke muligheter de får til å utfolde seg. Noen ting kan oss påvirke, men personlighet, det er det vanskelig å gjøre noe med. Ungene utvikler seg i ulikt tempo. Noen har en stor drive og vil fort opp og fram, mens andre er mer rolig og forsiktig. Begge deler er normalt og like bra. Men de kan ha behov for ulik støtte og stimulering. Vi bruker å si det at når ungene er 4 år, så kan ikke en se hva som gikk når de var 9 måneder, og hva som gjorde det når de var 18 måneder. La ungene få være den personen de er, og bruke den tida de trenger, uten å bli sammenlignet med andre. Den første tida går med på å bli kjent med ungen din, og lære å tolke signaler som ungen gir. Nærhet, trygghet og ro, det er det ungen trenger mest nå i starten. Hvordan tilstand ungen er til, det har mye å si for hvordan man kan legge til rette. I denne fasen så kan det være kun korte øyeblikk i løpet av en dag at ungen er klar til å være med. Best mulighet for samspill og utvikling, det er når ungen er opplagt og mett og ikke kjenner på noe ubehag. For eksempel så vil en unge som skriker ikke være tilgjengelig. Det er også naturlig i denne alderen at ungen vil snu seg bort og ta pauser. Det betyr ikke at ungen ikke vil ha kontakt. Hvis du venter litt og gir ungen tid, så vil den komme tilbake til det når den er klar. Gi ungen tid til å utforske ansikt, blikket og stemmen din. Hvis du hjelper ungen med å samle seg sånn som det her, med å ta hendene sammen og gi en god støtte, så slipper ungen å bruke tid på å finne balansen sin, og han vil være mer tilgjengelig for samspill. Ungen vil også trenge hjelp til å regulere seg. Og det gjør dere med bekreftelse, stemmebruk, vugging og byssing. Også her vil poenget være å samle ungen, gi en god støtte, sånn at den kjenner seg trygg. Gjerne i armkroken, og den kan også støtte den med et teppe. Et annet tips, hvis ungen er urolig, det er å skjerme for inntrykk, og ta med ungen til et rolig sted. Så nå i starten så er det ryggleie som vil være den beste stillingen for samspill. Mageleie, det er ikke vært så viktig frem til nå, men det er heller ikke noe farlig. Så korte stunder på magen, på stellebordet, eventuelt i fanget ditt sånn. Eller du kan ta det på brystkassen og også i gulvet. Det vil gi ungen variasjon og mulighet til videre utvikling. Og ved søvn, da skal barnet ligge på ryggen. Det er dere sikkert kjent med. Noen babyer har en favorittside med at de snur hodet mest mot den ene siden. Årsaken til det kan være måten det har ligget i mors mage, det kan være selve fødselen, eller at det oftest blir liggende mot samme side etter det er født. For dem som har en favorittside, så må foreldre være ekstra oppmerksom på å få ungen til å snu hodet mot den andre siden. Være oppmerksom på hvordan dere plasserer ungen i rommet for lyd og lys. Hvor kommer lyset inn fra på stellebordet? Er det noe som kan endres? Hvordan er ungens seng plassert i forhold til foreldrenes seng? Kan en flytte eller snu på senga? Eller kan en snu på ungen oppi senga, som ligger mot motsatt side? Hvordan er det dere løfter ungen? Går det an å bytte arm? Dere finner flere råd om dette i brosjyren fra Norsk Fysioterapeutforbund, som ligger vedlagt. For de aller fleste er dette noe som går over til seg selv med at foreldrene er oppmerksomme og legger til rette. Men noen unger kan ha behov for mer oppfølging. Er du i tvil, så kontakt helsestasjonen, som kan henvise videre til kommunal fysioterapeut for vurdering og oppfølging. Babyutstyr er utviklet for å gjøre hverdagen enklere for foreldre. Ungene trenger ikke utstyr for å utvikle seg, men det kan være praktisk å ha. Hva som er nyttig for dere, er det bare dere som kan svare på. Noen har god nytte av for eksempel en vippestol.
Det er ikke feil eller farlig å bruke det. Det er helt ok. Noen kan ha god nytte av bæresele eller sjal. Da får han gitt barnet nærhet, og en får hendene fri. Det finnes mange produkter på markedet, og mye informasjon. Her må han oppsøke den informasjonen som er nødvendig for en selv. Og være kritisk. Det finnes ikke absolutte svar på bruk. For eksempel, hvor mange minutter kan en bruke sele, sjal eller bilstol? Også her gjelder det å bruke sunn fornuft. Gi barnet variasjon gjennom dagen, og viktigst av alt, følg med på barnets signaler. Hvis barnet viser ubehag, så kan det være på tide å endre på noe. Kroppen har forandret seg gjennom 9 måneder, og skal nå tilbake til det normale. Men hva er det normale? Og hvor lang tid til det å komme dit? Dette kan en ofte få et urealistisk bilde av, sånn som det blir framstilt i forskjellige kanaler. Det er vanskelig å komme med generelle råd om trening, da mødre har ulik utgangspunkt, med forskjellige svangerskap og fødselsopplevelser, og de har ulike mål. Du må kjenne på din kropp hva som fungerer for det. Og så må du være forberedt på at det kan ta tid. Det er mye råd å få, og det er også mye myter. Så det er lurt å sjekke kilder og være kritisk. Og er du i tvil, så oppsøk fagpersoner. Men det som er fint, det er at det er mye hverdagsaktivitet med en baby i hus. Og det gir dere en bra start for å komme i gang. Det som oss ønsker å ha et ekstra fokus på her, det er trening til bekkenbunn. Bekkenbunn, den består av 3 lag muskler som ligger innvendig i bekkenet, og som omslutter urinrør, skjede og endetarm. Bekkenbunn sin funksjon det er å hindre lekkasje til urin, avføring og luft, og holde bekkenorganer på plass. Du kan se for deg bekkenbunn som et gulv i kroppen. Svangerskapet påvirker muskulaturen sånn at den blir svakere med hormoner, vekten til ungen gjennom hele svangerskapet, og så kan du se på fødselen som et skikkelig overtråkk, der muskulaturen blir satt på strekk. Selv om kroppen begynner å ordne opp selv, og muskulaturen trekker seg sammen igjen, så vil bekkenbunn likevel være mer som en hengekøy enn et gulv for dere akkurat nå. Fordi muskulaturen er svakere, så er det vanlig med urinlekkasje, både i svangerskapet og etter fødsel. Men det her, det er noe som du kan gjøre noe med. For at muskulaturen skal bli like sterk som den var før, så må det styrketrening til. Du må finne rett muskulatur og trene spesifikk. Bekkenbunnstrening, det er styrketrening etter samme prinsipp som all annen styrketrening. Så hvis du står sånn, og tror at du blir så mye sterkere i låra, så blir du ikke det. For at låra skal bli sterk, så må du ta til skikkelig og gjøre det ordentlig. Og sånn er det også med bekkenbunn. For at den skal bli sterkere, så kreves nok intensitet og mengde. Og denne treningen krever konsentrasjon. Du kan ikke gjøre det samtidig som alt mulig annet, for eksempel når du kjører bil eller ordner mat. Det kan også være vanskelig å finne rett muskulatur. Hvordan du konkret finner rett muskulatur og gjennomfører trening, det kan du se i brosjyren og filmen som ligger på nettsida. Når du skal på 6-ukerskontroll til lege etter fødselen, så det er en gylden anledning til å få tilbakemelding på om treningen utføres rett. For det er sånn at noen trenger hjelp til opptrening til bekkenbunn. Og her kan som sagt fastlegen hjelpe deg, og det finnes også fysioterapeuter som jobber spesielt med det her. Du kan selv ta direkte kontakt med et fysikalsk institutt. Og for å oppsummere, urinlekkasje er vanlig i svangerskap og etter fødsel. Styrketrening til bekkenbunn, det hjelper. Og hvis du ikke får det til, oppsøk hjelp. Takk for at dere tok dere tid til å se på denne presentasjonen. Det vi vil at dere skal ta med dere til slutt, det er Alle unger er forskjellige. Bruk tid på å bli kjent med din unge. hvis du som forelder opplever en vanskelig situasjon, enten det gjelder eget liv, eller noe du uroer deg for vedrørende barnet ditt, så er det hjelp å få. Dere er de viktigste personene i ungen sitt liv. Ta vare på dere selv. Takk for oss! Hei igjen! Da har du fått presentert filmen, og vi håper at du opplever noe av det som nyttig. Din helsestasjon har en egen nettside med en god del informasjon rettet mot småbarnsforeldre. Søk opp Din helsestasjon. Her ligger det en egen mappe, og der har vi samlet informasjonsbrosjyrer spisset mot de temaer som ble tatt opp av fagpersonene i filmen.